Vi skal videre da, og igjen så er det en internasjonal deltaker, og det er jo til å bli forelsket i det at vi har 90 forskjellige folkeslag på nasjonaliteter på campus. Og vi kan jo lodde stemningen. Hva synes dere? Nå har rektor sammen med studentingen nettopp sagt at NTNU, vi har en veldig klar og tydelig posisjon på det. Vi er mot at noen som helst skal betale skolepenger for å få studere her på NTNU. Er dere enige i det? Ja. Guttene der også, vet du, som sitter og... Det er kjempebra. Her trives jeg, merker jeg. Dette er en europeer. Hun er både... Nå skal vi sjekke, har jeg rett hvis jeg sier... Nei, jeg tror ikke vi skal forsøke. Tysk og nederlandsk er ikke Deutsch og Dutch. Blir det rett? Det blir det. Jeg har blitt litt reservert etter jeg gikk på den rare tidligere dag. Hennes fagfelt er Photosynthetic Organisms and Synthetic Biology. Hun er altså da fra Institutt for Bioteknologi, helt fra Nederland/Tyskland. Anne Vogel! So today I want to talk to you about how we can save the world. So you might have seen this kind of graphs before. The temperature is rising, the global temperature is rising, the CO2 in the atmosphere is rising, global warming is coming. And when you start reading the newspaper, you might have get this feeling that everything is gone. The sea ice is vanishing, the doomsday clock is ticking faster, there are oil sources burning, and the fossil fuels are just gone. And if you're just a little bit like me, you might know this feeling. Help. What can we do about this? How we can go from here? And the solution to this problem might just look a little bit like this little green blob, and you can see an artistic expression of it here. And this little green blob is called Synechococcus. It's a cyanobacteria. And cyanobacteria are awesome, because cyanobacteria use photosynthesis. This means they can take up CO2, sunlight, and water, and generate energy and oxygen. And you might see two things here now which are already interesting. That is, it takes up CO2 and it generates energy. So this sounds good, right? However, there's a little problem with these little bugs. That is, they need a lot of iron. And I mean really, really lots of it. Otherwise, their photosynthesis just stops. You might think that's not a problem. We humans need iron too, right? But we can eat an apple or spinach. However, Synechococcus lives in the ocean. And the only source of iron in the ocean is this. These are dust clouds which, for example, come from Africa into the oceans. And the moment Synechococcus encounters one of these dust particles, it just holds onto it as strong as it can, just like this little Synechococcus is hugging me at the moment, as strong as it can. It never lets go. However, there's still a problem with these dust particles, because iron exists in two different forms. You have iron 3+ and iron 2+. And iron 2+ is not a problem. It can be taken up by the cells super easily. However, iron 3+ cannot. It has problems coming into the cell. And guess what the dust is? Exactly, it's iron 3+. However, we know still that Synechococcus can grow in these oceans under iron 3+. So how does it do it? Okay, when you look a little bit closer, you see all these hairs on the surface of Synechococcus. These are the little arms which are hugging me all the time. And we actually think that these little hairs, called nanowires, are very important for Synechococcus. Because what is happening is that electrons from the inside of Synechococcus are transported through these hairs, through these nanowires, outside to the iron 3+. It gets converted to iron 2+, and then can come inside the cell very easily. So how do we work on this? First of all, we need to make a genetic map. It looks a little bit like this, and when we have this genetic map, we can systematically switch off the genes we are interested in.
What we do then is we grow Synechococcus in this artificial ocean environment, and we see how it grows. And when you look at the growth of mutants and the growth of the non-mutated Synechococcus, you can see differences. You cannot see them in this kind of video, but we have software to analyze this. And you might not think, okay, maybe that's nice fundamental research, but why and how can we use this in the end? Okay, imagine if Synechococcus would donate these electrons not to iron, but to us via electrodes. So this means we could make energy, green, renewable energy from this. And the best thing is Synechococcus will also take up CO2. Thereby we could decrease the amount of CO2 in the atmosphere. And this might just be how we can save the world. Thank you. What a lovely thought. Takk. Ja, stemmer. Vi ble jo enige om å snakke norsk, vi også. Man blir jo så smittet, vet du, av å høre på engelsk. Ja. Vi snakket litt om det i sted, hva kalte du den for noe? Hva kalte du den der? Ja, jeg kaller dem Synechococcus nå, men de trenger en navn. Ja. Fordi Synechococcus hele familien. Så hvis du har en god navn, kan du komme etterpå til meg, og da hører jeg litt, og da skal jeg ta beslutning etterpå, hvordan jeg vil ha navnet. Ja, Så det er viktig, ikke sant? Jeg trenger en navn. For Synechococcus? For Synechococcus, ja. Og det kan ikke være Synechococci McBoaty Face, eller sånn. Så litt mer kreativt enn det, men det får man til her på dette fakultetet, det er jeg overbevist om. Fredrik, du er jo alumn herfra selv. Har du et navneforslag? Til den, eller til, liksom, til hele gruppa? Altså til, hva skal jeg si? Er det til det kjæledyret der, holdt jeg på å si? Det var det vi snakket om nå. Ja, jeg begynte å lure på om du skulle ha det til, liksom, til arbeidet. Du skulle publisere en artikkel med 'dette må det hete'. Ja, selvfølgelig. For da er det en enda mer spennende konkurranse å delta i å finne det navnet. Ja, men vi snakket om Prince i sted. Jeg tror det var Michael Jackson som skrev en sang til Anne med den Heal the world, make it a better. Det var det han hadde i tankene. Nei, jeg har ikke noe gode navn å komme med, dessverre. Da kan du få lov til å gi dine betraktninger i stedet. Hva synes du om presentasjonen? Veldig bra. Jeg kan lite om det her fra før, men det var veldig spennende. Det virket interessant, og det virket lovende. Det er jo en veldig tydelig problemstilling som du startet med. Så ingen tvil om at det her er aktuelt. Og det virker jo som du utstråler veldig mye optimisme og tro på det her, og det er betryggende. Jeg fikk liksom følelsen at det her kan gå an å komme langt med. Da. Det var bra driv og flyt i foredraget. Jeg synes det var spennende å høre på og lett å henge med. Så det var bra. Pernille Fjellberg? Jeg er helt enig i den siste kommentaren der. Det er noe med at når man holder en presentasjon, så starter ikke inntrykket, eller presentasjonen starter ikke i det øyeblikket du står og begynner å trykke på for å få slidene til å gå. Det starter i det øyeblikket du kommer inn den døra, eller reiser deg fra stolen for å gå opp på scenen. Og du smilte og var trygg og blid fra det sekundet du åpnet døra. Og det kjente jeg begynte å smile selv. Så du kunne ha snakket om hva som helst, og vi hadde trodd på deg. Så det var veldig bra. Jeg synes også du hadde et fint samspill mellom det du sa og illustrasjonene du brukte. En sånn liten sånn negativ ting kanskje, at du går jo høyt ut. Her skal vi redde verden. Og så gjelder det liksom å få fanget opp det helt på slutten. Kanskje bruke enda litt mer tid på det på slutten. Men veldig bra jobba. Takk. Øyvind Gregersen, fikk du også smilet på plass? Ja, det er helt sikkert at jeg gjorde. Og i det øyeblikket hun kom inn døra, så tenkte jeg, hva er det? Er det en Pokémon? Det er nemlig det guttene mine og jeg driver med på fritida for tida, det er å fange Pokémons. Nok om det. Ikke skyt deltakerne. Nei, lover. Nei, så det var også hvordan du brukte den, altså med fangarmen og det at den koste med jernklumpen sin, og det synes jeg var så bra illustrert. Og så var det en spennende problemstilling, og
Så kan man klare å få disse til å lage elektrisitet for oss samtidig som de spiser CO2? Ja, det skal jeg gjerne ha lyst til å se. Så, Jeg også. så lykke til videre med forskninga. Takk. Og før du går, Anne, så det sånn at nå har alle sammen gjort seg opp en mening om hva de tenker om presentasjonen din og en karakter på det og sånne ting. Så et lite temaskifte, fordi, og du har kanskje grua deg, men jeg må innrømme at jeg har gledet meg voldsomt siden jeg fikk tilsendt din fun fact. For Anne Vogel fra Tyskland og Nederland, det 50% av verden. Finnes det mye pinnsvin der? Ja. Jeg skal ikke spørre deg om hva som gjorde at du ble engasjert i dette. Nei, ikke spør om det. Annes fun fact det at hun kan imitere paringsropet til pinnsvinet. Og nå vil du høre det, ikke sant? Det stemmer. Det jo umulig å lese en sånn setning uten å tenke. Da var jeg allerede litt redd for. Nå? Ok, det litt vanskelig å gjøre. Men da du hjemme kan du prøve det selv. Fordi det kommer fra her, som Sine Kokok sa. Ok, så du må... Det var nok en grunn til å aldri glemme PhD Grand Prix 2017. Ja, takk for det. Tusen takk til deg også, Anne.